Hjertelig velkommen til en reise i miraklenes verden. Mitt navn Jan Eriksen, leder en tjeneste til Street Ministers International. Og vi har en verdensvid tjeneste. Vesentlig ikke store menigheter, men i verdens verste fengsler. Der hvor ingen andre går inn og forkynner det glade budskap. Din hverdag er veldig annerledes enn min verden. Når du går på ditt møte en søndag formiddag, søndag kveld, kjører du til en flott parkeringsplass, blir møtt i døren av en flott mann eller kvinne som ønsker velkommen, og blir spasert inn i et flott møtesal hvor det er mye musikk. I min verden kjører vi til et fengsel, gjerdet inne blant piggtråd. De som møter meg i døren er uniformerte soldater, politifolk med skuddsikre vester og med pistoler og maskinpistoler på siden. Blir spasert gjennom med sikkerhetskontroll, gjennom mørke korridorer, inn til et møteværelsesal som er ødelagt, med stoler og uten stoler. Og der kan det sitte en 400-500 fanger og vente på meg. I din menighet er det mange smil og ønskninger, velkomstønskninger. I min verden blir jeg møtt av kalde ansikter. Menn med tatoveringer, kvinner med tatoveringer, de sitter der. Ikke med åpne smil og åpne ansikter, men jeg blir vurdert fra det første sekund. Hvem er jeg? Er jeg farlig? Hva har jeg der å gjøre? I min verden, ikke det kjærlighetens verden, men den sterkestes verden. Det er vold som hersker og frykt som hersker. Og disse gutter og jenter, det kan være 200, 500, 1000, på det meste 2500 fanger sitter og titter på meg. Og de alle skuer etter et tegn på frykt. Kan jeg finne frykt i mitt liv? Er slaget tapt. Men den Gud som kalt meg til denne tjenesten, fra fengsel til fengsel, han har også gitt meg den ånd som gir kraft og kjærlighet og syndighet. Frykt har jeg ikke, har jeg kjærlighet til disse gutta. Og det står så enkelt i Bibelen, at da Jesus så de ufrelste, blir han rørt ved medynk. Når jeg titter på disse morderne, terroristene, halliker og prostituerte, så er det ingen fordømmelse, ingen kritikk, det er ikke frykt. Men jeg kan si som Jesus sier, at så Jesus elsker dem, så elsker jeg mitt publikum. Mitt publikum, det er veldig annerledes enn en vanlig søndag formiddag i din kirke. Mitt publikum er vesentlig terrorister, mordere og andre. Hvorfor? Veldig ofte har fengseldirektøren, han har lest min bok, og han sier så sant der, når Gud kan frelse deg, kan han frelse hvem som helst. Så vi skal gi deg de verste fangene. Verst i hans øyne, de beste i mine øyne. Derfor får jeg disse som sitter på livstid. Mange av dem vil aldri bli løslatt. I din menighet, der har de sangbøker, der har de bibler. I min verden, der kan de sitte med stokker, med skjulte kniver, med stikkvåpen. Og gang på gang får jeg en advarsel fra direktørene. Vær forsiktig. I din verden er det mange, mange møter vært der rundt. I min verden, som du kommer til å se på bilder, der låser fangevokterne meg inn. I svære saler med 500-1000 og så fanger, og låser døren etter meg. Ikke på grunn av fangevokterne ondskapsfulle, men de har ikke nok folk til å kunne beskytte oss. De låser døren, stenger meg inne med alle fangene og overlater meg til Gud og fangene selv. Men Gud er trofast. Han som kalt meg til denne tjenesten, han har beskyttet meg i alle år og vil fortsette å beskytte meg. Men jeg oppmuntrer deg, du kjære misjonsvenn, putt dine hender sammen og be for meg min tjeneste. Og du som har støttet oss, må Gud velsigne deg. Og jeg oppmuntrer deg, kjære TV-titter, bli en partner, en støttepartner av denne fengselmisjonen, både med bønn og med dine midler. Og må Gud velsigne deg. Amen.
fram till Kanans land. El Shaddai, El Shaddai, du den högste överallt. År från år i evighet har vi sett din trofasthet. El Shaddai, El Shaddai, du är Herre överallt. Du är helig, du är sann, El Shaddai. Han ska komma till vår jord, han är mitt hjärta och mitt ord. Min son är frälsare, många trodde och fick. Kjære misjonsvenn og støttepartner, du er hjertelig velkommen til et nytt program i, som vi har kalt En reise i miraklenes verden, hvor du går med meg inn i fengsel etter fengsel. Men til å begynne med så snakker vi veldig enkelt og greit at en Gud i tjeneste, det begynner i det lille, vokser til noe større om vi vil la det vokse. I min tjeneste, som jeg sa forrige programmet, har blitt mer og mer kjent gjennom aviser, ukeblader, til og med et porneblad. Og dette er så Gud brukte det. Satan ville bruke negativt. Gud snudde det rundt til det ble sånn positivt. Men hele tiden var det i mitt liv en mulighet hver dag til å velge å gå videre, eller stoppe å være fornøyd. Men etter jeg opplevde Guds kraft og Guds herlighet i livet mitt, var det ingenting som kunne stoppe meg fra å vokse videre. Jeg gikk på strøket kveld etter kveld. Døgnrytmen min var enkel og greit, jeg hadde ikke lønn. Så jeg jobbet på Blå Kors som kveldsvakt i resepsjonen, passet på rusenbrukere. Ferdig på Blå Kors 10-11 om kveld, gikk jeg direkte på Horestrøket, jobbet til 2 og 3 på natta. Jeg måtte gå og dra noen svære vesker med bøker med meg. Den tiden brukte vi Nicky Cruz-boken, og la meg gråte Coco Rodriguez. Men Gud, han så at jeg var trofast. Jeg gikk og gikk. Gikk og gikk. Og gikk og gikk. Jeg hadde mistet sertifikatet mitt under fyllekjøring mens jeg gikk på kjøret. Men Gud ville jo absolutt at det skulle ha en mer effektiv tjeneste. Så en dag var jeg invitert på Hermion Høyfjellshotell. Arne og Ruth Håtvedt. To fantastiske misjonsvenner. Jeg var der oppe. Og akkurat den helgen så var det en gruppe med forretningsfolk som hadde et møte der oppe. Lederen for dette var Enok Andersen, han som eide det norske møbelsenteret, en veldig god venn av Tencenter. Han fikk greie på at jeg var der, og han inviterte meg inn til å gi et vitnesbyrd. Jeg vitnet ikke lenge, men ferdig med å gi vitnesbyrdet mitt, hva Gud har gjort i livet mitt, og hva han gjorde på gata, for å si Enok at han opplevde at Gud hadde talt. At der og da i den gruppen skulle de samle inn et offer til å kjøpe en van til meg. Det var en veldig fin idé, men ikke hadde sertifikat. Men så sa til Enok, få tak i van, kjøp van nå, og så skal jeg endelig Gud ordne sertifikat til meg. Der samlet de inn et kraftig offer, og vi kunne kjøpe en van ned på Moss Bibelsenter, en nydelig van med Jesus på siden. Kom tilbake fra Hermon, gikk direkte ned på politikammeret og sa, sånn og sånn, jeg trenger sertifikatet mitt. Glemmer det aldri, de lo meg og sa,
Du, Jan Bergen, om du blir 200 år gammel, vil du aldri få sertifikat igjen. For med din fortid, glem hele sertifikatet, sa du. Jeg glemmer det, sa til politimannen. Greit, du har masse stjerner, men den som jeg stoler på, han er mer stjerner enn det. For han bor blant stjernene, de stjerner som han har laget. Og han vil at jeg skal ha sertifikat, for han har allerede gitt meg en venn. Det gikk noen uker, Gud er mitt vitne, og sertifikatet kom tilbake til meg gjennom politiet. Jeg måtte ned og hente sertifikatet mitt, og tro meg, han politimannen var sur, han var irritert, og han var gretten, men sertifikatet ble mitt. Fra da av så hadde jeg en rullende buss på Horestrøk i Oslo. Jesus hjalp oss, kan også hjelpe deg. Den parkerte vi midt blant horekunder, den parkerte vi midt på strøket, og overalt så skinte navnet Jesus med fluoriserende, selvlysende bokstaver. Du snakker om at Gud ble herliggjort, og du snakker om at djevelen ble trakket på. Prostituert etter prostituert, narkoman etter narkoman, de kom den veien her. Akkurat den tiden var det jeg fikk kontakt med en herlig, frelst ung dame som heter Randi Filtvedt. Hun var en nyutdannet hjelpepleier. En herlig, herlig fortid. Uskyldig dame, aldri røykt, aldri drukket, aldri drevet hor. En reinspikka, flott ung dame. Hun var på Tennsenter, og det var der vi møttes. I min lille verden så var en macho-verden, en veldig røff verden. Der var det store muskler, tatueringer og et røff vesen som talte. Og Randi var så akkurat motsatt av dette. Hun var med meg et par kvelder ned på Horestrøket. Og jeg hadde mine store, store tvil. Men hun mente så bestemt at Gud hadde oppmøtt henne til å være med på Horestrøket. Vi kjørte den vennen, vi stoppet vennen, og ut av vennen gikk hun og begynte å samtale med de prostituerte. Jeg sa Gud hjelp oss og Gud beskytt henne. Men det var en ting jeg ikke trengte å frykte, så var det for den kvinnen. Guds salvelse var på henne på en måte som jeg aldri har sett på noen annen kvinne. Hun satt i baksetet på vennen mens jeg kjørte, og tro meg, Gud er mitt vitne, hun sang den ene prostituerte efter den andre prostituerte til himmelen. Hun sang, og de grein, hun sang, og de grein. Og de ba frelsesbønner med dem. Samtidig fikk jeg en telefon fra Oslo kretsfengsel, Botsnabayan. En fengselprest, herr Glad, en nydelig lutheransk prest. Han sa, Jan, kan du komme til en samtale? Jeg kom ned og møtte han, og han sa, alle guttene her i fengsel, de snakker om hva du gjør på gata, hva Gud har gjort med deg. Kan du være så snill å komme og ha et møte her på Botsnabayan? Jeg skulle elske det fengselprest Glad, sier jeg, men fengselet er stengt for meg. Jeg har ikke vært lenge nok ute av dop. Han sa, glem dette. Vi hopper bukk over de reglene. Glem han aldri, sa til Randi en dag. Randi, nå skal vi på Botsnabayan og møte, skal du være med. Halleluja, sa Randi. Du som TV-titter kjenner Randi fra Visjon Norge. Søndagen kom. Jeg hentet Randi på Ullevål sykehus. Der kom jeg med kofferten sin i en blomstret kjole som var helt, helt umoderne. Gikk inn på fengselet med meg. Og et vanlig tradisjonelt fengselmøte, der er det 4, 5, 6 fanger. Vi kom opp i annen etasje på Bayern, og der var kapellet fullpakket. Og jeg sa til presten Glad, hvordan har du klart dette her? Jo, vi hengte opp noen enkle brosjyrer. Kom og hør hva Gud har gjort med Jan Bergen. Stappfull hus. Kom inn der, Randi kikket på disse fangene, og jeg tenkte, Gud hjelp oss, beskytt Randi. Men jeg glemmer det aldri. Hun tittet på fangen og sa, halleluja, Jesus elsker dere. Jesus vil hjelpe dere, og Jesus vil frelse dere. Der og da lærte jeg en lekse som har vært med meg hele resten av min tjeneste. Poenget er ikke å kjenne synden eller synderne. Poenget er å kjenne Jesus. Poenget er ikke hvor mye negativt og gærent til ufrelse har gjort mot Gud. Men poenget er hvor mye godt Gud har gjort for de ufrelste. Hun stilte seg opp på plattformen. Stemte gitaren.
Och jag satt och krullet med bort i kroken, tänkte på den kjol hon hade på sig, en blomstrig kjol. Detta var mättband våldsförbrytare, hallikare, rusenbrukare. Begynte hon att synge någon sanger som jag hade hört, någon gammal rytme med det eldgamle kors. Hon sang om Jesu blod. Hon sang om Guds kärlighet, disse gamla klassiska slagarna. Och jag tänkte med mig själv, la mig få Johnny Cash. La mig få lite röft Johnny Cash. Och jag var på väg, kanske skulle avbryta Randi mitt i sangen, men jag upplevde Guds kärlighet på nytt. Jag satt och så mina vänner som satt ner i sal. Den ena mordaren, våldsförbrytaren, rusbrukaren. Och så plötsligt så mina egna ögon att en av de har kört är vänner mina. Hade ödelagt så många människor. Plötsligt satt han där och började att grina. Jag kikade på Randi, jag kikade på fången min. Och Gud talade väldigt klart och sa, det är salvelsen i mitt ord som bryter åka. Ditt vittnesbud, sa han till mig, är fantastiskt stärkt. Och jag ska bruka ditt vittnesbud. Men ditt vittnesbud kan frälsa ingen. Det är mitt ord som frälsar människor. Mitt ord sätter människor fri. Och mitt ord som helbreder människor. Där lärde jag en fantastisk läxa. Genom en ung, uskyldig jente som jag tog med mig in i fängslet. Efter möte, inte efter möte, men i efter möte. Så sa jag, det är någon av er som önskar bli frälst. Jag hade vittnet kanske i 2 minuter. Där såg min egen ögon, den ena handen. Efter den andra handen gick upp i väret från råbarket till kriminella. Så blev frälst, inte på grund av min stora vittnesbördspreken. Men på grund av Randi Filtvedt, salvet till sång, salvet till smil. Och med dessa små enkla sångerna och repliken hon sa om att Jesus älskar dere. Jesus vill frälsa dere och Jesus sätter dere fri. På väg ut så sände vi runt en namnlista som vi sa till fångarna. Dere som önskar besök, skriv dere på listen. Skriv namn och nummer på cellen din. Adress slipper du skriva, du sitter i fängslet. Tro mig, den listen var full av namn. Och efter det mötet där hade min fulla hyre med att följa upp. Dessa fångarna som ville bli frälst. Gud lärde mig en läxa. Det är om att göra vara störst och tuffast. Poängen är att känna Gud och vara en kanal för salvelsen. Det är ett gott samarbete mellan Randi och mig i många år på tändcenter och på gata och i fängslet. Det som ändå skedde akkurat i åren där, det var att en kristen förrättningsman. Han gick och tog ett flaxlotteri. Vant den stora summan och sa till mig, Jan, jag ska ha en butik, men du kan få andra halvdelen av butiken. Jag var så pass intresserad till att han sa adressen. Adressen, det var Övre Voldsgate. Mitt på Horestrøket, där jag hade sålt mina prostituerte, där skulle jag nog få ett kaféhus. De kristna hjälpte oss modernisera det kaféhuset. Och jag sa till Gud väldigt tidigt min karriär med kaféhus. Mitt kaféhus ska aldrig bli känt för kakor, bollar eller tebröd. Mitt kaféhus hade den dåligaste, värsta kaffen i hela Oslo. Jag ville att de som skulle komma, de skulle komma på grund av Guds härlighet. De skulle komma för att höra evangeliet. Icke på grund av kaffe, icke på kakor. Idag, i år 2017, är det inflation med hjälparbetare på gata i Oslo. Den ena ger bollar, den andra ger sandwicher, den andra ger det, den andra det. Allt för att få folk in på kaféhuset. Det var inte min intention helt att vi hade Oslos dåligaste kaffe. Men varje kväll, Gud är mitt vittne, var kaféen full med prostituerte, full med narkomaner, full av folk som ville ha hjälp. Samtidigt hade vi ett stort team med kristna ungdomar. Så jobbat med oss. Genom det hela från det första programmet så hoppas jag du kära stöttepartner, du missionsvän, har fått med dig att allt det som Gud startade, det börjar med det lilla. Det växer, det växer, det växer, det växer så länge vi vill att det växer. Och var det en ting i livet mitt, jag kunde aldrig få nog av att se Guds frälse bland djurfrälse. Var enaste dag på kaféhuset vårt blev folk frälst. Politiet kom,
De kjente jo meg veldig godt. De hadde jo svære perma på meg, hva de visste jeg hadde gjort. De ønsket å komme inn og se hva som skjedde. Politiet kom, narkopolitiet kom, sivilspanningen kom, vi så de kom, men alle ga meg en open hand og sa, Jan, dette er fantastisk. Vi vil aldri komme og forstyrre dere, men om du trenger hjelp, er det et eller annet du trenger hjelp til, ring oss med en gang, vi er aldri langt vekk, men dette som du er her, det kan ikke være noe annet enn Jesus, sa de. Dette ufrelste politifolk som sa det, og jeg takker Gud for politiet i Oslo, takker Gud for politiet i Norge, de gjør en fantastisk hjelp, og de hjelper oss virkelig i den bransjen vi driver med. Ut fra kaféhuset der gikk ryktet mer og mer. Ut fra møtet vi hadde på Botsfengselet og Bayern gikk ryktet mer og mer. Og flere fengsler i Oslo-området de begynte å ta kontakt med oss for at vi skulle komme og møte. Skjønne, jungeltelegrafen kan være negativ, og jungeltelegrafen kan være positiv. I vårt tilfelle så var det mer og mer positiv. Og jeg kan si det med et ærlig hjerte til alle dere støttepartnere. Tusen hjertelig takk for at dere stod med oss. For på kaféhuset delte vi ut kristne almanakker, kristne små saker, så dere støttepartnere hadde vært med og gitt. Uten deres hjelp i forbønn og ved støttemidler hadde vi aldri klart å ha dette arbeidet gående som vi gjorde. En kristen forretningsmann ga oss lokalet gratis, men dere kjære støttepartnere, så holdt oss gående med penger til kaffe, kristmann, man nakker med alt sammen. Så må Gud velsigne deg, kjære venn, misjonsvenn og støttepartner, til neste program. Amen.